Er du helt gæren? Er du helt gæren, du? Er du våt? Se. Er du litt våt, du, Kiron? Ja. Så fin og rein, hun. Ja, så fin og rein. Ja, tørke seg, ja. Ja, flink. Skal vi gå opp, da? Kiron. Kiron, skal vi gå opp? Skal vi gå opp? Kiron, Daniel. Gå opp. Opp og tørke deg, så du ikke er så våt. Ja, det gjør vi. Ok. Førstemann. Gå opp. Ja, gå opp. Ja, førstemann. Førstemann. Kiron. Hei, du vant. Ja, du vant. Hæ? Du er helt gæren, du. Og du er så glad. Hæ? Du er så glad. Her. Så håndker jeg da. Jeg er så glad du har. Ha fin og rein. Ha fin og rein. Åh, kan jeg tørke deg da? Det var helt gæren. Hva er det jeg gjør da? Du er helt gærne. Skal du gå og tørke deg? Så du blir fin etter for damene. Ja, han må være fin. Skal du ned jo? Skal vi gå inn i stua da? Tørke deg selv du. Skal jeg gå inn i stua, da? Gå inn, da.